Har du hørt om sauen som har ba om at du bare ble lam? <laughs> det var en gang Kutta og Laumann som ble til huse. Men så hadde de bare ei stie så stor Kutta i, Nei, Laumann i stien som sier Kutta. Holder du godt for at de i en Lauvmann? For når tar resten igjen? <laughs> Det var en gang to tomater som skulle gå over veien, som ble den ene nedsprøytet av en lastebil. Så sa den andre, du ødela vitsen! <laughs> ha, ha, ha. Det var en gang to appelsiner som var ute og gikk, så pratet den ene uti et vann så sa den andre, vent litt, jeg skal bare komme og redde deg, jeg skal bare skrelle med en båt først. <laughs> det var det ikkje eh, Har du hørt om en smart svenske? Nei, ikke jeg heller. Hva ligger det mellom en traktor og en brødskive? Begge må smøres.